gleder meg til å se trynet på Martin når han får se dette. Nei, se på han. Han hjelpesløs uten oss. Klapp igjen, din balle. Finita! Jeg utfordrer ethvert redningsskip innen en radius på 1 million mil og overser denne berta. Når tiden inne, skal de tenne frihetens flamme og bli reddet fra dette grusomme marerittet. Nå, hva sier dere? Ganske kul, he? Hvordan går det med OL-flammen, Melman? Fint! Idiot. Den hørte jeg. Hvorfor kan vi ikke låne litt av Martys ild? Det jo hans ild! Vi kan jo ikke bruke hans ild på vår frihetsdame! Gni det da, Melman! Jeg har jo... Jeg kan ikke... Jeg har jo prøvd, jeg bare får det ikke til! Flammer! Nei, men ild! Det brenner! Det brenner ikke nå! Hva slags katt du? Din idiot! Du brant den opp! Dra til... Du kan dra til Blaksberg! Kan vi dra til den kule siden nå?